Mitt setup. Hallo, hallo, og hjertelig kommet til en helt ny på min kanal. I dag skal vi hyste rommet mitt. Skru på lyset her. Nå ser vi da, når vi kommer inn, så går vi sånn. Og den beste delen er her. Altså, så jeg vil kåle videoer, og med min fantastiske mic. Mikken er nede i beskrivelsen, hvis du vil kjøpe den samme som jeg har. Jeg lover deg, den er egentlig veldig kul. Det setter meg med. Og hvis jeg liksom skal ut av solen, så ser vi da masse rot her. Masse rot. Lavrampe. Her er glasset mitt, til for jeg blir tørst om natten. Jeg er ved på å ta den ut. Ja. Jeg er nytt. Her vant jeg Fredrikstaket. Og her er da min dobbeltseng. Senggreie. Men ja. Jeg liksom sitter sånn her da. Jeg sitter sånn her. Så snakker jeg mikken sånn. Men jeg sier at dere vil spille. Men jeg er litt skrutt da. Men ja. Men ja. Så her, driver jeg og rekorder mine videoer. En veldig fin mikk. Med den her og alt sånn. Og Razer Mamba Mus, kan jeg bare si. Så jeg har HP-PC. Og så ser det litt sånn på pulten min. Har jeg litt noen pokaler og litt godteri. Og bak her er de liksom lekene da. Gammel tekstet mitt. Ting og sånn. Her ligger da trøyene. Her er skapet der jeg legger alle trøyene mine. Der. Der er den nye vampestolen. Her har du noen medaljer. Jeg har egentlig resten av medaljene bak denne greia her. Jeg har noen par ørepluger hvis jeg vil høre på musikk. Noen russekort. Rosa russ. Og jeg har jo flere russekort bak der. Jeg gjemmer dem i grunn av søstre. Vi har veldig lyst til å ta dem. Her er vittnene Billiard. Hva heter det da? Billiardbane. Eller hva jeg kan kalle det. Tusekene. Litt. Ting her. Ting og tang. Sofa. Den er veldig mørk, så det er seng for sikkert. Og her er vi glad for mitt innlitt på tett gull. Gjerne samme av det hvis dere har innlitt det. Så ja. Her er stua, jeg gidder ikke å finne resten av huset. Eller, jeg kommer for så til et rom som dere ikke ser. Det er bare et rom der jeg fikk. Det er meg, det er et rom der. Vi går. Her er det gangen, og sjekker bort her. Det er sånn da. Ser det litt. Da er det rommet som kom, og her er gangen. Og så, her inne er det badet. Veldig stort. Og så der inne er rommet til mamma og pappa. Mamma og stepappen min. Ja. Så ja. Der er det et rommet. Så jeg tenkte at jeg kanskje skulle rekorde en video nå. Vi får se da. Takk for at du så på denne videoen. Gjerne dere klikker, abonner hvis du ikke har gjort det. Kommenter gjerne hva du synes. Da ses vi i en annen video. Ha det bra.